Jonas, hva tenker du om solo? Jeg har ikke så store forventninger egentlig. Jeg forventer ikke noe særlig, men kanskje jeg blir overrasket, kanskje ikke. Jeg håper at de klarer å bygge gjennom karakteren, selv om jeg egentlig ikke har så særlig lyst til å vite noe om. Jeg har lyst til at den skal være den karakteren som ingen vet noe om. Men nå ja, selvfølgelig måtte de kaste en film i trynet på meg, der de viser alt som skjer med han. Ja. Så ja, jeg får bare se den med mine forventninger. Ok, til du som lurer på hvorfor jeg har dette her i bakgrunnen, er fordi at rommet mitt er fullt av masse sånn der rot, fordi at jeg skal konfirmeres i helgo, og derfor er det jo familiemedlem som kommer, og de måtte selvfølgelig gå inn i rommet mitt. Så grunnen til at jeg har masse plakater bak her er fordi at broren min er tidens største FNAF-fan. Uansett, dette her er min anmeldelse av Solo. Shit, det var fanta. Solo, A Star Wars Story. Solo er den nyeste filmen i Star Wars Story-sagan, som tar sted rett før den fjerde filmen. Eller egentlig den første filmen. Før var det Rogue One, som jeg egentlig ikke likte så særlig bra. Jeg synes at Rogue One egentlig var ganske dårlig. Og nå er det Solo. Jeg kan bare si først at før jeg begynte å se denne filmen her, så var forventningene mine ganske lave. Jeg ville ikke vite noe som helst om Solo. Jeg likte måten at Solo var liksom et lite mysterium, ikke sant? Vi vet alltid hvor han kom fra. Vi vet bare at han er en slags cowboy-liggende fyr som er med i Star Wars, og det var alt vi tenkte å vite. Men så måtte selvfølgelig Lucasfilm lage en film om hvordan Solo ble til sånn han var i dag. Og vanligvis hadde jeg egentlig ikke brydd meg om hvor han møtte Chewbacca og Lando, hvordan han fikk pistolen sin, hvordan han fikk veska si og vesten sin og alt det der. Jeg ville egentlig ikke ha brydd meg. Men det var en ting denne filmen her gjorde skikkelig, skikkelig bra. Og det var å introdusere oss for ting som vi allerede vet. For eksempel måten han fikk Millennium Falcon, og måten han fikk pistolen sin, og måten han møtte Chewbacca. Det var faktisk veldig, veldig kult å se i denne filmen her. Jeg smilte faktisk, altså å se måten han fikk alt dette, og måten han ble til den personen han er i dag. Var faktisk veldig, veldig kult. Så det var veldig, veldig kult å se måten han fikk de forskjellige tingene, måten han møtte Chewbacca for eksempel. Den scenen der var faktisk veldig, veldig kul, så gled dere til den scenen når han møtte Chewbacca. Måten han møtte Lando og sånt var sånn, ok, men måten han møtte Chewbacca, det var veldig, veldig kult, og den scenen der, digger jeg. De har også den klassiske Star Wars-musikken i bakgrunnen, som ofte pleier å være i bakgrunnen på forskjellige Star Wars-filmer, og det er ok, greit, det var ikke noen ny musikk, men det var fortsatt god gamle, sånn klassisk Star Wars. Og det er egentlig det eneste bra jeg klarer å si om Solo, fordi at Solo var bedre enn jeg forventet, men den er fortsatt ganske dårlig. What the fuck? Den er bedre enn Rogue One uten tvil, men den er fortsatt ikke den beste filmen jeg har sett. Og det første av alt som jeg begynner med der, er at historien er ganske, ganske lat. Historien er mye kortere enn det du egentlig skulle tro. Fordi at historien er en historie, det er en bra historie her. Men ikke når scenene er så lange at det blir bare en kort historie. Det har ikke kommet noen idé om hvordan historien skal fortsette. Så de bare putter inn en svær flyvesekvens som var i sånn 20 minutter, der de bare flyr. Gjør ingenting annet, jeg bare flyr. Og det er ganske trist, fordi at historien her kunne de ha gjort skikkelig, skikkelig bra hvis de hadde suttet inn mye mer spennende greier som hadde vært mye mer koselig. Men i stedet så er det bare nei, historien er da ikke så særlig, særlig bra. Men det var en ting med historien som var faktisk veldig, veldig kul. Fordi at i Star Wars 5, Empire Strike Back, så forteller nemlig Lando om hvordan han og Solo møttes, og hvordan Solo tok Millennium Falcon fra Lando. Og det er litt morsomt, fordi at det viser jo i Solo, og det er en veldig kul sekvens for de som har sett Star Wars før, og liksom vet litt sånn historie mellom Lando og Han Solo, så er det liksom kult måten de viste frem akkurat det der. Og vanligvis i en Star Wars-film hadde jeg sagt at bildene er veldig, veldig fine, og at grafikken og de visuelle effektene er ganske, ganske bra. Men ikke i Solo.
I Solo så er det egentlig ganske, ganske dårlig. Du kan lett se at det er green screen, og overraskende nok så er det veldig mye rett fram kamera, der de holder kamera sånn. Ikke noe flott andre bilder, bare rett sånn. Noe som ofte er litt dårlig. Det er litt dårlig av og til. Men dessverre har jeg enda ikke kommet til det verste med Han Solo. Og det verste jeg synes med Han Solo, det var karakterene. Ok, det er egentlig ikke karakterene jeg er sur på, men det er skuespillerne. De er veldig talentfulle og gode skuespillere, men de klarer ikke å få frem Star Wars. Han skuespilleren som spiller Solo, klarer ikke å få frem hvem Solo er. Han er bare en helt vanlig fyr og en koselig fyr. Men Solo skal ikke være en koselig fyr. Han skal være en freerunner som ikke bryr seg om de fleste, som bare er en sånn person, men det er han ikke her. I denne filmen her så er han koselig og snill, noe som ikke høres ut som Solo i det hele tatt. Og det samme med Lando. Lando, han er veldig, veldig ulik Lando. Så denne Lando her, en veldig usikk Lando som er i den originale sagaen. Noe som er veldig dårlig, for det er ingenting her som minner meg om Solo. Men det var én ting i denne filmen her som var veldig, veldig kul. Og det var ikke en plot twist, men det var en litt sånn kul liten ting som de viste. Fordi at det jeg trodde med denne filmen her var at det var en film som liksom skulle bare være litt sånn Solo, og liksom hvordan han er, ikke noe særlig stort. Men det er da, det er noe skikkelig, skikkelig kult som skjer i denne filmen her. Og til de som har sett denne filmen her, de vet hva jeg snakker om. For det er en sånn liten ting, eller en slags greie som de viser, som fikk øynene mine til å åpne helt. Det er sånn bare i 15 sekunder, men det er så stilig å se det som kommer. Og det de viser kan si så mye at det er bare dritkult. Så jeg gir nemlig Solo A Star Wars Story en 4 av 10. En skikkelig grei score egentlig, men vi fikk i hvert fall vite det vi ville vite. Vi fikk vite hvor han fikk disse tingene her. Alt det andre trengte jeg ikke egentlig, det ville jeg bare ha vært vekk. Så 4 av 10, det får holde. Det var egentlig kun det jeg ville si om Solo A Star Wars Story. Håper dere likte denne videoen her. Husk å gi en like og gjerne en subscribe hvis du orker da. Og så må du skrive ned hva du syns om Solo A Star Wars Story. Likte du han? Likte han ikke? Uansett.